Okay, back to game. Sola går ned, selv om det er morgen her i byen, og jeg har kaffe, og det er fint vær. Jeg har vært og funnet Dark Oak til taket, og ja, det er helt rett. Det betyr at jeg har tenkt å begynne på et tak. Jeg vet at jeg har sagt at jeg skal spare dere for det, men i dag blir det nok litt tak. Og så skal vi tenke litt på hva som skal skje videre på dette stedet, for det kan ikke bli noen flere steder der hvor solen er. Sannelig godt at vi har seng. Skal vi se, sånn. Vinduer også må dette huset få, men det blir etter hvert. Nå skal vi lage tak her. Og det blir et digert tak, og jeg kommer til å trenge mer dark oak, men nå skal jeg konsentrere meg om å komme i gang. Sånn. Opp der, og så til sidene. Dette er den formen for dirt stillas som vi praktiserer her ute på landet, her oppe på fjellet. På en dag som denne. Så skal man ha litt grann dirt den andre veien. Og den gode nyheten er at vi trenger bare å gjøre dette en gang på hver side. Antagelig. Hvis ikke vi trenger noe for å komme opp på gavlene. Det kan tenkes at det kan tenkes at vi klarer det fra kanten. Skal vi se. Denne gang skal man ha ikke sånn som det. Det var for å vise hvordan vi ikke skulle ha det. Vi skal ha sånn som dette. Sånn. Ikke sånn som det. Nå må jeg snart ned igjen. Allerede. Nå har de ramlet ned de. Ok. Da håper jeg. For de trenger jeg. Og så skal vi klatre opp igjen her. På dette viset. Da tar vi liften. Sånn. Og så skal vi ha en der. Og så skal vi ha en bortover der. Og så skal vi se hvor mange ganger vi egentlig skal ha det, kjenner du. For dette taket skal ikke være sånn at det blir et digert skråtak som du ser ifra andre planeter. Det skal være et ganske beskjedent tak. Og egentlig så burde det ikke være der nede heller, men for en gang skyld skal vi spandere det på de. Sånn. Da kommer det å gå vanvittig mye tak, så vi kan ikke ta helt bort. Men jeg tror at det er huset vi får lov å få det. Og så tror jeg at med en høyde for høyt oppe. Så skal vi ta en til. Ja, hva skal vi ha på gavlen her da, tro? Ja, det er ikke godt å vite. Vel, nå skal vi i hvert fall ta og så sette en dirt der. Sånn at vi kommer opp en gang til. Og da er antagelig det taket så stort som det taket skal bli. Så skal vi gå ned på her. Så der skal vi ikke lage noe enda. Og så. Ah, ja. Da må vi gå ned og få oss noen ho. Noen slabs. Det var det vi skulle. Det var det jeg glemte før vi gikk opp. Jeg trenger båd med slabs. De ser sånn ut. Se. Og de skal ned der hvor senga står. Mye slabs her nå. Skal vi se. Det er sikkert ikke nok. Men det gjør ingenting. Det skal vi få til. Sånn. Her opp skal jeg. Enda mer dirt. Dirt overalt, men dette er en byggeplass, så det gjør ingenting. Her skal vi legge slabs. Se. Sånn, og sånn, og sånn, og sånn.
Så måtte jeg en lengre ut på den siden, og det må vi gjøre med en gang, før vi stenger oss inne her. Den skal ut, sånn som jeg i det siste har sagt den ikke skulle gjøre, fordi at det var bondestil. Det er det ikke, jeg kan bare tolle igjen, og jeg må hogge grassat med dark oak for å få til dette taket. Skal vi se. Men ok. Nå skal vi ta det vi har og bli kvitt oss med det, og skal vi sette opp noe slabs etterpå. Og jeg liker ikke de som ikke vil samarbeide. Skal vi se. Der. Bare syv igjen. Ok. Her blir det off-cam arbeid etterpå. Men dere kan se hva som kommer til å skje i det minste. Dere kan få en viss peiling, og der var vi kommet så langt. Så skal vi bygge med slabs. Det er ganske interessant, for det er flatt. Veldig, veldig kult å bygge med slabs, for slabs er flatt. Nå skal jeg gjøre så godt jeg kan for ikke å dette ned. Selv om jeg er ikke så flink til det, så tror jeg at vi skal satse på at jeg får det til, og det var i feil etasje. Sånn. Der var det slabs også, ja. Der er det slabs. Der er det hele tatt veldig slabsete her. Veldig slabsete. Veldig, veldig slabsete høst på fjellet. Sånn og sånn og sånn. Og hvordan, dette kommer antagelig til å se ganske ok ut. Jeg er ikke helt sikker på hvor midt, det er ikke noe midt her, nei, det er det ikke. For det er en, ja, men den dobbeltdøra er det jo ikke på midten, er den det? Nei, det tror jeg ikke han er. Skal vi se. Den burde jeg ikke hatt sånn. Den tar vi vekk. Sånn. Her må vi kunne gå, faktisk. Så det bygger vi helt til slutt. Sånn. Vi skal nok bort et stykke til før det er snakk om å finne flere trapper. Men jeg har ikke beregnet hvor midten på dette huset er henne. Kan vi se ned om det går an å telle seg til? Nei, det går ikke an å telle seg. Vi må gå ned og beregne det. Jeg kan ikke se ned en gang. Sånn. Hvis dette er midten, så er det ikke midt. Men da har vi i hvert fall kommet så langt at vi har kommet til det som ikke er midten. Og det er her. Sånn. Det blir veldig takhøyde her oppe i andre etasjen. Når de skal sette i lyspær, og de bor i andre etasjen, så kommer de til å måtte ha verdens største gardintrapp. Eller rettere sagt, de må ha sannsynligvis ha brannvesenet på besøk. Vi ser. Vi kunne ha trengt brannvesenet her selv og akkurat for øyeblikket, men jeg har ikke dutt den her ennå. Nå skal jeg ta en skift her. Og ja, det var ikke flere igjen, nei. Det var derfor. Ok, ok, ok. Sånn må vi ha det. Jeg lurer på om det den dark oak som jeg har plantet på nytt. Kan den mon tro ha vokst opp? Så det er bare å hente den nye, fordi at da har vi nok til den andre siden. For det vi holder på nå, det er de fire trener som vi hogde i sted. Så hvis vi kan hogge fire tre til, så har vi faktisk kommet så langt at vi har. Vi skal ikke sette opp flere nå.
Nå skal vi hoppe ned, skal vi finne ut hvor midten er. Ok, ned trappene. Spørsmålet er, de dobbeltdørene på midten, eller er de ikke? Nei, de er ikke. For det er, på den siden er det 5. 1, 2, 3, 4, 5. På den siden er det 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det vil si at dobbeltdøren skulle ha vært der. Da hadde han blitt skjev på den andre siden. 5, 6, dette er midten. Her må vi sette opp. Dette er midten. Rett og slett er dette midten. Der er midten. Nå kan vi bare se ut forbi, og så har vi funnet midten. Men så skal vi se hvordan dette huset kommer til å se ut, og hvordan vi skal ha gavlene. Ja, det går ikke veldig høyt opp. Men det gjør ingen verdens ting. For det er et stort hus, og som sagt, det skal ikke ha et forferdelig skråtak. Som du kan se fra andre steder. Men så skal jeg tenke meg litt om det. Det vil si jeg skal sove først. Det er alltid godt å sove før en tenker seg om. Og hovedregelen er aldri tenk deg om på nettene, for når du tenker deg om på nettene, så bare finner du på feil ting. Skal vi se. Sånn. Så må vi ha noe lys her borte, så jeg. Der er midten på dette huset. Og det ville blitt et forferdelig høyt tak hvis det skulle gått oppover helt bort der. Og da ville det blitt et digert loft, og nå jeg har ikke helt klart for meg hva det loftet skulle være til. Men ok. Det er sånn at det huset har en skjeve dør, og det er nødt til å ha en skjeve dør, hvis ikke det bare skal ha en enkelt dør, og det synes jeg blir for lite på et så digert hus. Så det får bare være. Men spørsmålet er nå om vi skal ha, vi kan sette på en dør til. Og nede er det døra, men ikke oppe. Sånn er det der. Og de må vi sette utenfra. Man kan bli kvitt den døra der. Så trenger vi 3 til, og da trenger vi bare lage døra 1 gang. Sånn. Den kan vi ta med, for her kommer alle opp med. Og der blir det litt inn til naboen, og det kommer jeg heller ikke sikker på hva jeg skal gjøre med, men ok, det kommer tilbake til det forferdelige takhøyde, en alldeles utrolig takhøyde. Det er sånn det blir når en bare setter i gang og bygger, og så tenker en ikke seg om at faktisk dette bygget, det skal balansere. Men det som jeg tenkte på var at vi må ha noen andre slags hus her oppe. Og da forestiller vi oss at de rike her i byen, de finner ut at utsikten her oppe er fantastiske. Og fantastisk utsikt, det er de for. Så de vil jo selvfølgelig ikke bo opp i snøen, men her i skråningene her, her må det være noen kule terrassehus, hvor rike mennesker kan sitte med verdens dyreste appelsinjus og kikke ut over landskapet. Da kan vi si sånn at den toppen her, den er egentlig litt i veien for dem, så den går det an å grave vekk hvis jeg har en god off-cam-stund. Men nå skal vi dra ned igjen og skaffe mer slabs og mer trapper. Og da skal vi gå ned her og kikke på hva veien å springe. Det vil si vi må jo se litt på dette huset sånn at vi har et litt fint bilde av det også. På
YouTube sehe. Dann habe ich es jetzt durch den da. Da habe ich faktisch da ich es jetzt durch. So, da ich immer hier so ein Anleitung an der war. Wenn man es gerade hat und Kompetenz hier ist, der aus dem Schickerpo hat voran, der Stuhleigoren liege voran, der Koch Hüsene kommen. Luxushüsene Ilio, Beverly Hills, oppi der. Okay, man sagt das an. Da skal man reisen ner und finden mehr Dark Oak. Und das skal man gjøre på denne måten her. Man skal reise den rette veien med toget som her. Og skal man gå forbi der jeg har glemt å sette opp. Fakkel, sånn redstone fakkel, skal man gå her bort. Sånn. Ned over bakken. Å reise med tog ned over bakken er veldig interessant. Så det gjør vi. Vi kan igjen kikke ned hvis du må ha vinn, og så kan vi skjønne ut i armen. Langs ned. Hestastien. Kom igjen. Hvorfor har vi ikke den? Sånn. Ned forbi hestastien, sånn som det er. Som vi lagde en gang i tiden, som ligger der. Og nå har den moderne tid inntatt hele hestestien, så da går det jernbanen, sier han, men det er ikke jernbanen, det er ikke jernbanen, det er byggbanen. Den går rundt og rundt på et lite område, og dette lille området vårt er i hvert fall så smart lagt at det faktisk går an å komme til at vi blir til med den samme banen. Det gjør det alle. Det gjør det ikke noe mer. Da er det masse tog utenfor. Det er veldig helt som er med i kjærlig særlig utenfor. Og som gjør det så tydeligt å reise etter folk. I stedet for å sitte med hjemme og se på fjernsynsprogrammet som ble leia for hver 40 år siden. Sånn er det. Sånn. Kan vi se. Sånn, kom an. Hallo, du lille kul. Der nede går kulene og en gris. Og her er også et område som du går an å utnytte ganske bedre enn det som du har gjort. Treff nå da. Der. Takk. Og ja, her er denne veien som går og tar så lang tid. Hvis jeg hadde lagt de knottene lengre ut, så hadde det vært litt å treffe. På en annen side, da ville det ikke virke. Og det skal det jo også. Og her, nei, der sto det en som ikke skulle vært der. Ok. Sånn. Da går vi ned. Så sier vi at, ja, først skal vi se om det har vokst opp mer. Dark Oak, det har vi ikke. Kanskje vi blir nødt til å gjødsle den Dark Oaken der litt grann, og så sier vi takk for i dag.